En herlig dag I Midtsund. Her kommer Terje Håkonsen. Han klar. Han går så på ferdig. Terje Håkonsen. Åh! Har du sett? En backside 360. Jeg husker at jeg skriker her. Hvor høy den nå? Dette historie. Konkurrenten står og måter. Terje Håkonsen går 10 meter. Der det 10 meter. Og en backside 180. Det 10 meter backside. Det 10 meter. Det 9,8 meter. 9,8 meter, og der har vi fått ny verdensrekord. Samtlige utøvere og publikum klapper. Det helt fantastisk. Verdensrekordet et faktum. Og vi brøt den her I Vistubakken. Se på dette hoppet. Det helt sinnssykt. 9,8 meter, mine damer og herrer. Dette ny verdensrekord. Han gjør